alle dere som vier arbeidsdagene deres til å hjelpe andre. Følg med nå. Til alle dere som jobber i helsevelferd her i Fredrikstad, tusen takk. Tusen takk for at dere er de det dere er, og passer godt på oss. Til alle dere som jobber i helse og velferd i Fredrikstad kommune, tusen takk for at dere er dere, og at dere er det beste i verden. Tusen takk. Uten dere så hadde det blitt umulig for meg å stå på to bein. Tusen takk for den hjelpen jeg har fått, og nå ser jeg veldig lyst på fremtiden. Takk. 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 Jeg sier så at det har vært en lang vei å gå, og jeg må rette en veldig stor takk til arbeiderne i helse og velferd i Fredrikstad. Dere har virkelig fått meg opp å gå igjen, og takker så mye for det.